Ja, vi er nå fortsatt med renteregning. Skal se litt på handel i butikk, rabatt og prisøkning. Rabatt er et ord som brukes i sted. Eller nedgang i pris. Så det, på norsk så oversetter man ordet rabatt med avslag i pris. Eller altså reduksjon eller nedgang. Og et veldig enkelt eksempel er jo da, hvis du bare skal finne ut hva den nye prisen blir etter et prisavslag. Og det er den første typen oppgave. En datamaskin kostet 5400 kroner. Pris, det ble gitt rabatt, eller kan jeg si. Prisen gikk ned med 25% på salg. Hva var den nye prisen? Det blir jo nesten som for renteregning når penger står i banken. Det er bare det at vi må huske på at de såkalte rentene her, de skal trekkes fra. Så for å finne avslaget eller rabatten, så tar vi beløpet 5400 og ganger det med 25 og deler på 100. Da får vi 1350 kroner. Så ny pris, det er jo da gammel pris minus 1350 kroner. Og da får vi 5400 minus 1350, 4050 kroner. Metoden er veldig enkel. Regne ut rentene, eller regne ut avslaget med vanlig prosentregning. Gang med prosenten delt på 100, og trekk det ifra det beløpet som prisen starter på. Men vi kan jo ha, i stedet for rabatt, så kan det hende at prisen øker. Vi kan se på prisøkning her. En mobiltelefon kostet 4500 kroner. Så økte prisen med 5,7%. Hva er den nye prisen? Metoden er akkurat likedan. Ta det opprinnelige beløpet, 1500, gang det med 5,7, og del det på 100. Der får vi økninger. Hvor mye det har røkt med. Så vi får da 256,50. Så tar vi da det beløpet og legger til det opprinnelige beløpet, så vi får
4500 pluss 256,50. Vi går plusset til det, som du ser sånn, på denne sånn så kommer det opp ANS. Det betyr svaret på forrige oppgave, men så plusser vi til 4500. Da får vi... Nei, det kan vi mulig få. Skal se hva vi får. 4500 pluss 256,5. Den nye prisen, sant? Så når prisen øker, så legger du til rentene, og når prisen går ned, så trekker du fra rentene. Det er jo egentlig ganske logisk det da. Likevel skal vi se på et par oppgaver til det. Prisen på disse varene gikk ned med A. Mobil. $6,500 ned 5%. B. Kamera. $7,800 ned 12%. Finn ny pris. Første oppgaven. 2. Prisen på disse varene økte. Bil oppgir ikke noe merke der. 360,000 opp 5%. B. Vaskemaskin. $5,400 opp 15%. Finn ny pris. Får prøve å regne ut de her to. Lykke til.